Det er stilig å tenke på. I himmelen så er det et kor som synger «Hellig, hellig er Herren». De synger dag og natt, og en gang skal vi få lov å være med og synge med dem. Men det var godt å kjenne litt på den samme stemningen allerede nå. Velkommen til møte. Velkommen til Vincent Emanuel, som skal bli bedt for å velsigne i dag. Velkommen til Ansopat og Sunniva, som skal bli døpt. Det er kjempeflott, og velkommen til dere som ser på en skjerm, og hjertelig velkommen til dere som er kommet på møte her. Tenkte jeg skulle bare fortelle litt. Jeg jobber i en brillebutikk, og der selger vi briller. Og mange ganger så kommer folk inn, og så skal vi finne briller til dem. Og noen ganger så vet ikke folk helt hva de vil ha, men så ser de liksom, ja, den brillen du har på deg, den var egentlig ganske fin, så noe i den duren kunne jeg kanskje tenke meg. Det er faktisk veldig få som sier det til meg, men de sier det heldigvis til de andre som jeg jobber sammen med. Og vi kan være liksom, vise fram ting. Noen av dere ser kanskje på God Morgen Norge, og det er jo som å se en utstilling fra Kremmerhuset. Noen ser kanskje på 71 grader nord, og der får vi reklame for Helly Hansen og Polarbrød. Så det er liksom, det er ikke tilfeldig hva folk går med. Det er det ikke. Jeg kjenner folk som jobber i klesbutikker, og der er det sånn at hvis de har noe de har lyst til å selge, så tar de det på seg selv. Og da ser folk, oi, det var jo en fin genser, har dere den i butikken? Og så får de solgt den. Nå er det egentlig ikke et kurs i salg og service dere er kommet på. Men Geir spurte om jeg hadde et bibelvers som jeg kunne dele i begynnelsen. Og da, jeg har i hvert fall et halvt et. Og det er fra Romerne 13, 14. Kle dere i Herren Jesus Kristus. Så Paulus, han kunne jo litt om salg og service. Det gjelder å... Man kan faktisk kle seg i Kristus. Vi skal ikke lokke folk til å kjøpe noe vas, men vi skal hjelpe folk på vei til et evig liv sammen med Gud. Og da på det kan vi gjøre med å ikle oss Kristus.
så kan det prege oss, og så kan det påvirke andre mennesker. Det kan vi gjøre med å la den hellige ånd virke på oss. Og da tenker jeg egentlig ofte, jeg tenker på en svamp. Du har en svamp, og så at vi en svamp, og så dypper vi den i vann, og så kan den liksom prege oss. Eller at vi fyller på med olje på lampa, det jo en ting. Nå har vi cirka 1,5 timer her i sammen, og Jesus han her, og vi kan la han påvirke oss på en eller annen måte. Og her vi kjempeforskjellige. Vi har veldig forskjellige sånne der åndelige språk. Jeg for eksempel, jeg fylles på når jeg hører musikk. Da slipper det å gå gjennom hodet, da går det bare rett i hjertet. Noen andre, de kan bare ikke vente lenge nok til, eller de kan ikke vente nok på at talen skal begynne, for der er det liksom, det er der det skjer. Så sånn er vi bare forskjellige, men vi har i alle fall en stund sammen her nå, der Gud kan prege oss på forskjellige måter, så vi kan ikle oss Kristus. Jesus, takk for at du her og berører oss. Hjelp oss til å ikle oss deg, og bli mer og mer lik deg. Amen. Da ønsker vi heim. Hjertelig velkommen med noen sanger. Det gleder vi oss til. Ja, vi skal ta et par tre sanger her i starten. Blir det litt lovsang etter hvert. Koselig å se så mange med folk vi ikke hadde sett før, og det jo alltid hyggelig. Tror du må... Skal vi se. Alt må klare med dette opplegget. Sånn, ja. Vi skal synge en sang som heter «Hva er livet uten Jesus?» Kan vi si at Eivar Dalen her i dag? Nei, men det er han som har skrevet, han og Trond har skrevet denne sangen. Bare så ikke vet at den er Vennesla produsert. Veldig fin sang. Jeg vil tippe at Ivar ser på, så Ivar, takk for denne låta. Den har vi spilt veldig mye. Den henger ikke ut på dato. Ønsker tjene her
fattig som å vandre helt alene. Derfor kom og legg din byrde på Guds lam. Hva er livet uten Jesus her i verden? Hvordan møter sorg og smerte uten ham? Du er fattig som å vandre helt alene. Derfor kom og legg din byrde på Guds lam. En sang som heter, som jeg har hørt veldig mye på i det siste, og som er en utrolig sterk tekst på, som heter To the Table, og den handler rett og slett om at Jesus han har en plass til alle rundt sitt bord. Det er ikke bare de som er perfekte, eller som gjør alt riktig. Det er jo du som strever, og du som har ting i livet som du tenker at nei, jeg kan aldri komme til Jesus, for det er for dårlig, rett og slett. Jeg er ikke flink nok til å be, jeg er ikke flink nok til å lese, jeg er ikke så god som de andre. Men Jesus har en plass til alle rundt sitt bord. Og det er det som er det viktigste budskapet i evangeliet. At ingen av oss er gode nok, vi har bare nåden å lene oss på, alle sammen. Hear the voice of love that's calling. There's a chair that waits for you, and a friend who understands everything you're going through. But you keep standing at a distance in the shadow of your shame. There's a light of hope that's shining. Won't you come and take your place? Bring it all to the table. There's nothing sadness. There's a Savior in the court. Bring it all to the table. He can see the weight you carry, the fear that holds your heart. But through the cross you've been forgiven. You're accepted as you are. So bring it all to the table. There's nothing he ain't seen before. For all your trials, all your worries and your burdens, there's a Savior and he calls.
There's no one who's turned away. All you sinners, all you saints, come right in and find your grace. Come on in, take your place. There's no one who's turned away. All you sinners, all you saints, come right in and find your grace. And bring it all to the table. There's nothing he ain't seen before. For all your sin, all your sorrow and your sadness, there's a Savior and he calls. Bring it all to the table. Før de gjenger videre i møte, så skal vi ta en sang som heter Før meg atter til Golgata. Kanskje noen her inne som kan den, og da er det veldig fint hvis du ikke blir med og synger på refrenget. Det er en gammel kassett som ble spilt og spilt til det kjedsommelige på Jeppestøl på 80-tallet. Så hentet vi den fram igjen nå i nyere tid. Till Golgata.
mot mørket, og gjør du meg fri. For jeg kan ikke klare meg lengre, før meg atter til Golgata. Ja, flotte sanger. Takk skal dere ha. Vi skal ha mer lovsang og tilbedelse her også sammen med disse etterpå. Da jeg gleden av oss å ønske Pernille, Håkon og Vincent Emanuel, må dere komme frem til meg. Så skal vi be og løfte den lille gutten frem her. Vi må gi en, kan vi ikke gi en applaus til dem når de kommer frem her, he? Jeg sa det til Håkon og Pernille, jeg tror jeg skrev det i pastorhilsen nå. En liten tass, men han har et kraftfullt navn. Tenk å hete Vincent Emanuel Grunnekjønn Fjellstad. Det er noe. Så kommer jeg, liksom, hvem er du? Jo, Geir Stomnås, det er liksom en fis i kosmos, liksom. Men Vincent Emanuel, kan du se for deg, liksom? Han bare kommer frem og tar hele salen, vet du. Hæ? Det er bra. Hæ? Ja, han likte den. Veldig bra. Kjempeflott, Pernille og Håkon, at dere er her i menigheten. Og det må jeg si, altså, Håkon, han har gjort en fantastisk jobb. Ikke sant? Har fått, ikke bare at han har fått en fantastisk kone, men han har fått henne til å komme til Vennesla. Og Philadelphia her, det er jo det vi jobber for alle sammen. Vi sier det ikke sånn høyt, men ikke sant? Det er til Vennesla vi skal ha folkene. Så jeg bare sier det til dere som enda ikke er gift. Det, når du frir, ikke sant, så må du alltid ha et tilleggsspørsmål. Hvor vil du bo? Klant, det er ikke noe tull. Veldig bra, Håkon. Håkon har fått kjent gjennom mange år, og veldig flott å få lov å kjenne deg også, Pernille. Kjempeflott at dere er her. Og et flott par som er en familie her med Vincent Emanuel. Det var godt sagt. Ja, kona min, synes dere ikke det? Det var en halv tale bare det hun sa, vet du. Hæ? Så hun skal komme litt mer på. Jeg hadde egentlig, når jeg fikk Hilde til å lede, det er jo lenge siden jeg har fått henne til noe sånt. Så prøvde jeg å få henne til av barnevelsignelse, men der gikk grensen. Da skjønte jeg hadde bikket, men det kommer det også etter hvert. Men det var godt sagt, å være ikledd Kristus. Kan du tenke deg noe så flott, og at barna, helt fra de, ja, før de kommer ut av mors liv, allerede fra unnfangelsen, når Gud skaper, så er vi ikledd Kristus. Vi skal lese det her etterpå. Og jeg ber jo hver gang vi har barnevelsignelse fra Efeserne 6, om å ta på Guds fulle rustning. Og det er, vi kan jo ikke se det, men Vincent Emanuel, han er allerede ikledd den rustningen, og alle vi som tror på Jesus. Vi har en fantastisk beskyttelse. Og det skal vi ta med oss. Og en gang så skal vi se Jesus som den han er, og da skal vi bli han lik. For vi skal se han som han er. Og inntil videre så har vi blitt kledd i han. Han er på utsiden, og han er på innsiden. Og det skal dere få si til gutten deres, når han vokser opp, minner han på det. Hvem han er i Kristus. Og jeg har lyst til å lese også de versene som jeg pleier å ha med i alle barnevelsignelser, fordi det er så bra, og det passer så bra til hvordan Gud er, og hvordan han ser til oss. Så står det sånn i Salme 139. Du har skapt mine nyrer. Du har vevd meg i mors liv. Her ser vi resultatet. Jeg takker deg for at jeg er så underfullt laget. Underfulle er dine verk. Det vet jeg godt. Knoklene mine var ikke skjult for deg da jeg ble laget på hemmelig vis og vevd dypt i jorden. Dine øyne så meg da jeg var et foster.
alle dager skrevet opp i din bok. De fikk form før en av dem var kommet. Dine tanker, Gud, dyrebare for meg. Summen av dem ufattelig. Teller jeg dem, de talløse som sand. Blir jeg ferdig, jeg enda hos deg. Amen, betyr det. Halleluja. Sannelig, det sant. Det var det han sa. Og når vi snakker om, dere, når vi snakker om å være ikledd Kristus, for du vet, når vi ikledd Kristus, da begynner vi, som jeg sier, å bli han lik. Og ingen her kan bli likere Kristus enn et lite barn. Tenk på det. Da Jesus tok noen og stilte fram, når han skulle sammenligne noen med hvordan du måtte bli for å komme i Guds rike. Han tok ikke en gammel mann eller en ung jente. Viktig med oss også. Men han tok et lite barn og stilte det fram for å minne om hvor viktig det å alltid huske på. Vi alle hjelpeløse. Vi kommer alle i situasjoner der vi trenger noen som større enn oss. Vincent... Emanuel, han skjønner ikke engang hvor avhengig han av sine foreldre. Men han det. Og så avhengig vi av Gud. Og derfor det vi blir minnet på en spesiell måte om det. Kan jeg låne han litt? Hallo? Han følte veldig med. Hvis alle hadde følt like godt med når jeg talte som han, da hadde det vært velsignelse å tale. Han så stirret meg rett inn i øya der. Så det. Dere, skal vi reise oss opp alle sammen, og så skal vi løfte Vincent Emanuel frem. Og så, de som vil, hvis det naturlig, må du gjerne løfte hendene dine, og så vi med å velsigne, be Herrens velsignelse over denne flotte gutten. Jesus, vi takker deg og priser deg for Vincent Emanuel. Takk for at du hans frelse, og takk for at du døde på korset for hans skyld. Du døde på korset for at han skulle få komme inn i ditt rike. Herre, vi fatter ikke og begriper ikke hvordan dette var mulig, men vi takker deg for at vi alle som tror på deg, vi har kommet inn i ditt rike. Og så takker jeg Jesus for at vi kan løfte han fram for deg her denne dagen og be om at du utøser all åndens velsignelse over han, all helbredelse, all godhet, all nåde, all kraft. Jeg ber om at du beskytter han mot ulykker og farer i denne verden. Og bare la han kjenne Jesus når han vokser opp. Hvor godt det å høre til hos deg. Må du styrke Pernille og Håkon også, sånn at de skal virkelig få kraft og mot og visdom, Jesus, til å oppdra han i troen på deg. Og så takker vi, Herre, det som vi ble minnet om her, at vi kledd i deg. Og derfor takker vi deg for at Vincent Emanuel også, han klar allerede med sannhetens belt om livet. Takk for at du har gitt han evangeliet som sko på føttene. Fredens evangelium. Vi takker deg, Herre, for troens skjold. Vi takker deg, Jesus, også for rettferdighetens brynje. Takk for frelsens hjelm. Og takk for åndens sverd, som ditt ord. Takk for at han har en total beskyttelse i deg. Så vi overlater han, Herre, fullstendig i din hånd, i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Yeah. Det er uten sammenligning den mest delaktige barn i barnevelsignelse jeg har hatt. Altså. Han var, hvis ikke han ble predikant, og, da vet ikke jeg. Ja, og så har vi det som en liten symbolsk minneske, det bare for meg kort, om at han ikke bare tilhører Guds rike og Jesus, men han tilhører også menigheten. Og så er det en liten sang her. Liten jeg nok, men jeg kan nå. Lik inn til himmelen den blå. Den kan dere synge. Og så må Gud velsigne dere og gi dere en fin dag. De jo en stor gjeng her, vet du, så dere som gjester i barnevelsignelsen må kose dere veldig sammen med disse etterpå. Vær så god og gå ned, og alle skal få lov å sitte ned. Og så har jeg gleden av å ønske velkommen Hilde Pen, mange Hilder i funksjon, og så skal hun lede dåpen her. Vær så god.
Se det, ja. Hvis dere kan komme frem her, jenter, så synes dere litt bedre, hæ? Sånn. Hæ? Fantastisk, hæ? Og her har vi jo faktisk, bokstavelig talt, symbolisk sett, kledd oss I Kristi klær, ikke sant? For å symbolisere nettopp det at dere I kledd Kristus. Og det her jo fantastisk at vi skal få lov til å døpe disse to jentene I dag. Hæ? Fra noen som allerede har rukket å bli voksen, og så altså på at som ikke det enda. Men det jo som Geir jo presiserte forrige søndag, at det jo ikke sånn at vi kun praktiserer voksendåp I Philadelphia, men det handler om troendes dåp. At vi skal selv I dåpen. Vi døper fordi at Jesus befalte oss at vi skulle gå ut og gjøre alle verdens folkeslag til disipler, at vi skulle døpe dem I faderens og sønnens og den hellige ånds navn, og lære de alt det som han har befalt oss. Og så har han lovet at han skal være med dere alle dager, inntil verdens ende. Og I dåpen så bekjenner vi at vi ønsker å tilhøre Kristus. Det et synlig tegn på det som allerede har skjedd, nemlig det at dere har kunnet ta imot det som Jesus har gjort for dere. Fordi at det handler ikke om noe dere skal prestere I dåpen, men det handler om at dere får lov til å vise fram at, vet du hva, jeg ønsker å følge deg, Jesus, og jeg vil ta imot det som du har gjort for meg. Fordi det Jesus har gjort for oss, det jo det største av alt, nemlig at han har dødd for oss og stått opp igjen, og han skal en dag komme tilbake igjen. Og vi, I mellomtiden så skal vi få lov til å leve sammen med han, med den hellige ånden på innsiden. Det jo helt fantastisk. Dere klare? Jeg spurte dem om de ville si noe, men det ville de helst ikke. Så det jo helt greit. Men det som så fantastisk at disse jentene jo allerede vittner I sine hverdager om hvem Gud og hva han har gjort, ikke sant? Så jeg tenkte at siden jeg regnet med at det var Geir som skulle lede, så regnet med han kom til å ramse opp og alle synder vi har store dåder, og hvor raskt hun springer, og hvor lenge hun springer, og hvordan hun brukte enhver anledning når hun var med I Miss Norway og Miss Universe til å vitne, og bla bla bla. Men så ble jo han sittende, så skulle jeg gjøre det, så tenkte jeg, ja, jeg får vel nevne det da. Og han så på at også, du jo så opptatt av det å få lov til å være sammen med Jesus, og det å snakke om han, og du spør, og du graver, og du spør om ikke vi kan ha bønnemøte hjemme, og det jo helt fantastisk. Så det veldig gøy å bo med deg, Antipat. Det min datter, til de som ikke visste det. Antipat ni år, og så hun 21. Ja. Og det som så fantastisk jo å se hvordan dere har fått vokse opp I familier hvor tro har vært en naturlig del av det. Og det vil jeg bare oppfordre alle dere som foreldre til, og dere som besteforeldre og tanter og onkler, gi videre den gaven som dere har fått. Fortell barna deres om hvem Gud Vis de hva nåde Og ikke la tro være noe som de må nødt til å prestere, og at de må være så og så flinke for å klare å være kristne, men vis de at det rom for de. Og at Jesus elsker dem. All right. Altså på at du ville først? Ok, da får du stå og vente, Sunniva. Så du sa, så tar du armen din over sånn. Du kan holde deg på nesa hvis du vil. Ansopat-pen, tror du på Jesus Kristus som din Herre og Frelser? Ja. Tror du at han døde for deg og at han oppstod igjen? Ja. Ok. På Jesus Kristi ord og befaling, og på din egen tro og bekjennelse, så døper jeg deg til Faderens og Sønnens og den Hellige Åndens navn. Begravet med Kristus. Og oppreist til å leve det nye livet sammen med han.
Nå må du gå på støkket. Ok. Ja, vi har god ferdig. Ok, Sunniva. Tror du på Herren Jesus Kristus, som din Herre og frelser? Ja. Ok. Og du tror at han døde for deg? Ja. Og at han oppstod? Mhm. Ok. På Jesus Kristi ord og befaling? Ja. Så døper jeg deg til Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn. Ok? Ja. Begravet med Kristus. Og oppreis til å leve det nye livet sammen med ham. Ja, det kjempeflott. Jeg tror det ble en ekstra dukkert der. Og hvis det noen flere som har lyst til å bli døpt, så skal det være dåp faktisk de to neste søndagene. Neste og 19. desember, ja, skal det være dåp. Så hvis dere ikke har lyst til å bli døpt alene, så har dere muligheten nå. Ja, ellers så skal det om en uke, så begynner vi med en ny bønneuke her i menigheten. Det har vi hatt før, og det har vært veldig gøy. Dere kan gå inn på nettsiden til menigheten, og så ser dere liste over hver dag, og så kan dere skrive inn navnet på en time som det passer for dere. Og jeg har vært med på det noen ganger før, og det er veldig gøy, for det er akkurat som du er med i en sånn stafett. Så ber du, og så ser du, oi, nå er snart Liv Jorden klar til å be for dette, nå står hun på neste mann på lista, sånn, så kan du følge med, så kjenner man liksom fellesskap, selv om man sitter hjemme. Så det er egentlig, det er veldig flott. Og så er der bønnemøte her på huset fra klokka 5 til klokka 7 hver morgen, fra mandag til fredag denne uka. Ikke denne uka, men denne uka neste uke. Og klokka 7:30 på kvelden. Så det er bare å belage seg på det. Så er det mye som skal skje fremover. Det skal være mannens frokost, og det skal være en flott julekonsert etter hvert, med blant annet de som synger her i dag. Så det er mye å glede seg til. Men allerede nå så kan vi glede oss til kyllingride etterpå, for da er alle hjertelig velkommen inn i kaféen, og da er det Liv og Mai-Britt og Geir, de holder på å lave til en veldig god rett der inne, så det er bare å følge strømmen inn i kaféen etter møtet. Så skal vi ta opp en gave til menighetsarbeidet. Der må dere føle dere fri, men det står en kollektkorv for kontanter nede på et bord, og så står der Jan Arild står med en bankterminal. Dere som ser på skjermen vil dere komme opp et kontonummer, og så er det VIPS nummer 34815. Så det er bare å kjenne etter. Så får vi noen sang. Et par sanger før talen. Det kan jeg jo. Mens de også er klar, så dere kanskje at det kom opp en sånn der... Det skal være besøksdag på Oasen skole. Så de som har lyst til å se litt nærmere på den... Der skal de ha besøksdag fredag 3. desember fra 9 til 3. Så der er det bare å... Der kom den. Og der er det dåpsbarnet, tror jeg, som er fremst der. Er det ikke han så på at... Ja, så det... Der er det hjertelig velkommen. Da hadde det vært fint hvis du ikke ville reise dere og så synge litt sammen med oss. Gud er god. Goodness of God. You, Lord, all your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing all the goodness. All my life you have been faithful.
are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing all the good. Mitt liv kunne leves i frihet. Og nå mitt liv du har, og jeg vil gi deg min lovsang. Yeah.
du fortjener alt. Navnet over alle navn. Vi opphøyer deg over alle. La ditt nærvær komme her. Bare du fortjener alt. Navnet Nå trodde jeg det var talen du hadde klart til meg der. Det er fantastisk, og, fantastisk å være i menighet. Hæ? Med og generasjonene sånn. Og, tenk på Håkon her. Jeg kjente at siden han var en liten gutt, og så sitter han her som far, vet du. Hvem hadde trodd det for 15-20 år siden? Hæ, da kom det bra, Håkon. Det må jeg si, det skal du ha. Og veldig gøy, ja. Anso Pat, jeg har kjent hennes familie før hun ble født. Og Sunniva, som er her, vet du. Veldig gøy med deg. Vi har vært på tur sammen til Albania 2-3 ganger i alle fall. Utrolig flott at du er her. Og jeg lovte ikke jeg skulle si det, at hun holdt på å bli helt knekt da jeg tok henne med på løpetur opp i bakkene der. Men det gikk bra. Så hun berget livet. Jeg er veldig glad for å se deg i livet, Sunniva. At du er her og blir døpt og står frem med det vitnesbyrdet som du gjør. Det var egentlig Tommy Andersen som skulle tale i dag, men han ringte til meg i går. Han ligger utslått med kroppsverk og halsonde. Så han kunne ikke komme, men han kommer på. Så vi switcher litt rundt, så han kommer om 2 uker, for da passer det for han. Så søndag om 2 uker taler han. Men jeg må stille spørsmål likevel, for jeg hadde tenkt jeg skulle stille et spørsmål til Tommy her i dag, og jeg er sikker på at du sitter og ser på noe, Tommy, så da skal du svare på dette spørsmålet om 2 uker. Men du ser, vi hadde eldstemøte her på tirsdag, midt under landskampen, og vi var etter bønnemøte, så vi hadde bare et Zoom-møte. Og da er det sånn at alle var på, og med Tommy var der, men hans sitt bilde, det var svart, altså han hadde ikke ansiktet der. Og jeg er sikker på, det er fordi vi hadde eldstemøte midt under landskampen. Og det er spørsmålet til Tommy, som han skal svare på her. Så han på landskamp mens vi hadde eldstemøte? Ok, Tommy, det kan du bare forberede deg på. Jeg har så mye å ta igjen på den mannen. Det må bare ta det litt sånn porsjonsvis. Dere, jeg har en tale i dag som er faktisk over den teksten som er prekentekst i Norge i dag. Du vet, i den lutherske kirke og i frikirka, tror jeg, så har de en sånn tekstrekke som de følger. Vi gjør jo ikke det her i Philadelphia, så normalt så taler ikke jeg over den teksten, men jeg har de siste 2 årene, det er ikke sikkert alle vet det, men jeg har hatt en sånn gjennomgang av det som er søndagens tekst på Radio 316, 7 minutter, hver fredag, lørdag, søndag. De sender det 4 ganger, tror jeg. Så det har jeg hatt nå i 2 år. Og
Den, det som prekenteksten for denne søndagen, det hadde jeg lyst til å tale om her, for jeg tror det har noe med tida vi lever i, og det har noe med det som vi står i her og gjør også. Og derfor så skal vi lese sammen i dag fra Matteus kapittel 25. Hvis dere åpner der. Matteus 25 og vers 1-13. Matteus 25, 1-13. Når Bibelen er åpen, taler Gud. Og når Gud taler, så skjer det noe. Det er Jesus som forteller denne lignelsen. Da kan... Vær et litt øyeblikk. Jeg må bare ha fjernkontrollen, så da kan jeg styre resten fra her. En lignelse av Jesus. Da kan himmelriket sammenlignes med 10 brudepiker som tok oljelampene sine og gikk ut for å møte brudgommen. 5 av dem var uforstandige, og 5 var kloke. De uforstandige tok med seg lampene sine, men ikke olje. Men de kloke tok med seg kanner med olje sammen med lampene. Da det trakk ut før brudgommen kom, ble de alle trette og sovnet. Men ved midnatt lød et rop: «Brudgommen kommer! Gå og møt ham!» Da våknet alle brudepikene og gjorde lampene i stand. Men de uforstandige sa til de kloke: «Gi oss litt av oljen deres, for lampene våre slukner.» «Nei», svarte de kloke, «det blir ikke nok både til oss og dere. Gå heller til kjøpmannen og kjøp selv.» Mens de var borte for å kjøpe, kom brudgommen. Og de som var forberedt, gikk sammen med ham inn til bryllupet, og døren ble stengt. Senere kom også de andre brudepikene og sa: «Herre, Herre, lukk opp for oss!» Men han svarte: «Sannelig, jeg sier dere, jeg kjenner dere ikke. Så våk da, for dere kjenner heller ikke dagen eller timen.» Jesus, vi takker deg for at ditt ord er sant. Takk for at du har en spesiell hensikt også med at vi leser denne teksten her i dag. Og derfor ber vi om at du skal tale til hjertene våre, ikke bare denne dagen, men i den tiden vi lever her. La oss få se hva du vil ha sagt. La oss forstå hvilken tid vi lever i. Og la oss få se hvor viktig det er at vi venter på deg, at vi er forberedt til å ta imot deg. Jeg ber om at det skal komme et vekkelsens rop, Jesus, inn i forsamlingen her, inn i hele Vennesla, ut i hele nasjonen, til mennesker som skal vende om til deg og komme inn i din nåde og kjærlighet og få del i den frelsen som du har forberedt for alle mennesker, i Jesu Kristi navn. Amen. Et ord som er brukt veldig mye i dagligtalen, det er det engelske ordet «fake». Og tenk på det, hvor ofte vi bruker «fake». Det betyr jo rett og slett bare å forfalske, etterligne, kopiere, imitere, fuske, pynte på, eller bløffe. Vi kan bruke mange sånne ord. Det er «fake». Og det fikk på en måte litt ekstra betydning når Donald Trump var president, for han snakket stadig om fake news, og hvordan internasjonale presse manipulerer, hvordan de skriver bare det som er deres egen agenda, og noen ganger så gjør jo pressen det. Så han hadde rett i mange ting, men han brukte dette her hele tiden. På 1970-tallet, da jeg var barn, så solgte de veldig mye produkter der det sto på baksiden «Made in Hong Kong». Husker dere det? Og det var jo ting som var ekstremt billig, og vi må også si at det var ikke veldig god kvalitet, for alle visste at det som var med i Hong Kong, det var kopier. Og etter et par måneder ofte så var det ødelagt, og så kunne man kjøpe noe nytt. Og husker dere, på den tiden så var det til og med sånn at det uttrykket «made in Hong Kong», det ble jo brukt liksom når du skulle beskrive noe som var fake, eller noe som var virkelig dårlig. Det var ingenting å samle på. For noen få år siden så var Hilde og jeg med omsorgsskolen på tur til Tyrkia. Og der var det faktisk en plakat som var sånn som det her: «Genuine fake watches». De var i alle fall ærlige, tenkte jeg.
Men det er jo egentlig, det er jo egentlig litt selvmotsigende. Men likevel så er det det som det reklameres for i verden i dag. Vi lever i en verden der det mye fake. Og jeg husker også en hjemtur fra Albania. Vi har jo hatt Albania-team hvert år, helt siden 2006, ikke i koronatiden. Og det var jeg og 8 gutter, jeg tror du var med deg, Håkon. Og så husker jeg vi ventet i Korfu på å ta flyet hjem. Hadde en ettermiddag kveld der, og så hadde gutter, var jo masse sånne gateselger, så hadde alle disse 8 gutter, de hadde kjøpt hver sin klokke til 1 euro. Ja, det var jo godt kjøpt da. Og den svei faktisk noen minutter. Men det som var vittig, innen vi var på flyplassen, så hadde faktisk viserne ramlet av på alle 8 klokkene. Så mye fake. Og du vet, sånn som vi lever hjemme også, dette her får jeg egentlig ikke lov å si, men jeg skal si det likevel. For på vår frys, så har vi faktisk noen produkter. Vi har noen multer som faktisk min svigermor hadde plukket. Og de er datert, altså det står på pakka, 2008. Ikke sant? Og så holdt jeg på med en opprydding der i frysen på fredag, og spurte, jeg sendte en melding til Hilde, skal vi kaste det fra 2008? Nei, vi kan bruke det fortsatt. Men så er vi så heldige at i år, vet du, så fikk vi, Randi og Oddvar, de hadde vært og plukket multer, så fikk vi mange kilo med multer som vi har fryst, og det vi gjør når vi har besøk, vi bare setter fram multer, og det er ingen som vet om det er fra 2008 eller 2021. Det er veldig greit sånn. Men dette uttrykket, genuine fake, en ekte bløff, en ekte imitasjon, ekte fusk, det er et bilde, det er et uttrykk på hvordan djevelen opererer i verden i dag. Tenk på det. Djevelen, han forsøker faktisk å etterligne Gud i alle ting. Det har alltid vært hans strategi, ser du. Han lokker mennesker med det som virker flott og fantastisk og godt. Djevelen, han kommer ikke som en sånn skremmende vesen med hoggtenner eller sånn, hvis de skal male djevelen i tegneserier, så ser de en gang hvem som er djevelen. Det er ikke sånn han kommer. For du ser djevelen, hvis han kommer sånn, så vil jo folk ta avstand fra han. Hvis de kan avsløre han bare ved å se på han, så er det jo ingen som vil ha kontakt med et sånt vesen. Men når han kan, så skaper han seg om til det Paulus sier, en lysets engel. Til noe som er godt og noe som er vakkert. Han fremtrer som en hyggelig person, som møter mennesker med smil og med sympati og kjærlighet. Vi vet at han er en fallen engel som er tvers gjennom ånden, som beskrives han i Bibelen. Og vi kan godt si at djevelen er jo en representant for den absolutte og totale ondskap. Det finnes ingenting i djevelen som er igjen av Guds vesen. Absolutt ingenting. Det finnes ikke en prikk av likhet mellom Gud og djevelen. Det finnes ingen fred, det finnes ingen kjærlighet, det finnes ingen spor av godhet. Han har hverken mulighet til å elske eller til å bli elsket. Han er jo totalt ødelagt på alle områder, og det vet han. Derfor er det jo også han forsøker å ødelegge så godt han kan for menneskene. For det eneste han vil, som Jesus avslørte, det er å stjele og drepe og ødelegge. Det ligger i hans vesen og gjerning. Men så fremstår han altså ikke sånn, fordi han møter menneskene med det som tilsynelaten er godt, og som virker som en stor velsignelse. Og når han skaper seg om til en lysets engel, så betyr jo det at han forsøker å etterligne den flotte skikkelsen som han en gang ble skapt til å være. Vi kan lese i Esekiel 28 blant annet hvordan djevelen så ut. Han ble skapt, var en fantastisk, skinnende vesen. Og helt fra han møtte Eva i Edens hage, så har det vært hans strategi å fremtre som noe flott. Vi forbinder noe ekkelt med en slange, og de fleste vil ikke ha noe med orm og slange å gjøre, men det du skal være klar over, det ordet som brukes for slange på gresk, det er, nei, på hebraisk, det er ordet nahash.
Og det betyr egentlig skinnende og lysende. Og det betyr at den skikkelsen som møtte Eva når hun ble fristet, det var ikke en ekkel skapning som hun hadde lyst til å flykte fra, men det var et fantastisk, flott vesen, et skinnende og lysende vesen. Det er det som det betyr. Så Eva, hun ble sannsynligvis tiltrukket av denne flotte skapningen, og da fikk han henne i sin hule hånd. Adam og Eva, de ble lokket inn i en tilstand som ligner på den ekte. Det er sånn djevelen opererer. Og det samme er det som jenter sier i dag. Djevelen har ikke forandret seg sånn som han fristet og lokket Adam og Eva. Vi kan lese andre steder i Bibelen også. Det er det han fortsetter å gjøre med oss i dag. Jesus sa det, at djevelens budbærer, de kommer i sauehamn. Men innvendig er de som glupske ulver. Derfor sier Jesus, dere skal ikke kjenne noen på utseende, dere skal ikke kjenne noen på gjerningene, men dere skal kjenne dem på fruktene. Og sånn frukt er det som ligger bak. Djevelen, han legger seg så nær opp til Gud som mulig for å forsøke å lure oss. Vi vil ha det sanne og ekte, men vi vil ikke ha kopier. Men han forsøker, og hvis han kan gjøre 90% av det Gud gjør, hvis han kan gjøre 95%, så har han allerede mennesker i sin makt. Fordi Gud, når han opererer, så er det ikke noe tull. Det er ikke 0,0001% som er feil. Alt Gud gjør og sier, det er sant. Djevelen, han legger seg så tett opp til som mulig. Problemet i dag, kanskje dere lurer på hvor jeg vil hen. Jeg har en plan. Problemet i dag, det er at kopiene og etterligningene, de har blitt en del av kirka. Og med kirka så mener ikke jeg nå Jesus sanne og rene kirke, men jeg snakker om kirka, den menneskelige institusjonen. Philadelphia er en sånn institusjon. Den norske kirke, vi har baptistene, vi har mange sånne institusjoner som vi kan se i det synlige. Og Luther, han forklarte forskjellen på disse to, på den indre og den ytre kirke, på den usynlige og den synlige kirke. For du ser, Jesus sanne kirke, det er ikke det som vi ser rundt oss. Hvis vi hadde tatt medlemskartotekene til alle menighetene i landet og så lagt de her foran oss, det kan vi se, der kan vi se hvem som er medlem. Men det er bare Gud som kjenner hjertene. Bare Gud vet hvem av alle Philadelphias medlemmer er også i Jesus sanne kirke. Hvem er i frikirka? Hvem er i den norske kirke? Uansett, hvem er en del av Jesu sanne og usynlige kirke? Det var dette Luther forsøkte å forklare, og derfor ser vi det som er illustrert på tegningen, at blant pinsevennene så har vi mennesker som er en del av Jesu sanne kirke, og det er noen som ikke er det. Blant lutheranerne og metodisten og baptisten og hvem som helst, det er mennesker som er en del av Jesus sanne kirke. Men det er også noen som ikke har navnene skrevet i livets bok, selv om de står skrevet hos oss. Er dere med? Det er det som Jesus forteller, vil ha oss til å forstå med denne lignelsen i dag. For jeg kan ikke se. Jeg kan ikke avgjøre og si, han er frelst, og hun er ikke frelst, men vi har fått i oppgave å forkynne evangeliet klart og rent, sånn at mennesker vender om og kommer til tro på Jesus og får del i hans nåde og kjærlighet. For det er det vi vil at alle skal skje med alle mennesker, og så må hvert enkelt menneske ransake seg selv når de hører Guds ord forkynt, så må de finne ut, er det dette jeg lever i? Og derfor så forkynner vi Guds ord så klart som vi kan. Så Jesus, han gjør oss altså oppmerksomme på at i den sydlige kirken så finnes det to typer medlemmer. Det er de som er klare til å møte brudgommen, og de som ikke er det. Det er de som har olje på lampene, og det er de som ikke har det. Og derfor så er det det som jeg skal tale om i dag. The Genuine Fake Church. Og titlen har utgangspunkt for noen år tilbake. Dere som har vært her nå husker sikkert jeg hadde en tale som het Landet som ligner. Og det samme verset har jeg som utgangspunkt her. Det var på den tiden Hiskia var konge.
så står altså Assyrerkongen Sankerib, han har omringet Jerusalem. Han har tatt allerede de befestede byene i Juda. Og så står han nå med en stor hær rundt Jerusalem, klar til å, innta den. Noen 100 000 soldater. Kan du se det for deg? Og det er da han kommer med et fantastisk tilbud, for de som var på innsiden, de visste det. Hvis vi blir her inne, så kommer vi til å dø av sult. Men hvis vi overgir oss og går ut, så kommer vi til å bli ført som fanger bort i et fremmed land. Hva ville du ha valgt? Å dø av sult, eller å bli ført som fanger bort til et annet land? Det var to onder som de sto i. Men så kommer kommandanten. Han står og roper til de vaktene som er oppe på muren. Og så kommer han altså med dette her fantastiske tilbudet, at han kunne ta dem med til et land som lignet deres eget. Et land med korn og ny vin. Et land med brød og vingårder. Et land med olivenolje og honning. Da skal dere leve og ikke dø. Hører du fristelsen? Hører du djevelen? Det er ikke så farlig. Hvis du kommer til meg, hvis du følger meg, det blir bra. Du skal bli rik. Du skal få bra dame, du skal få god sex. Du skal få alt i dette livet som kanskje ikke du tenker du kan få hvis du fortsetter å være med Jesus. Det er sånn han kommer. Det skulle være det beste av alt. Ny vin, korn, brød, vingård. Det skulle flomme over. The genuine fake church. Du ser den samme fristelsen. Den møter oss i dag, fordi dette landet her, som han frister med, det ligger rett foran oss hele tiden. Og inn i menigheten, så er den fristelsen kommet. Og det er derfor Jesus forteller en sånn lignelse som han gjør, for at vi skal våkne, at vi skal se hva som skjer rundt oss. For du ser, lignelsen som Jesus fortalte om de 10 brudepikene, det er jo et bilde. Det er et bilde, det er jo ikke sånn det kommer til å være, men det er et bilde på det som kommer til å skje den dagen Jesus kommer igjen. Og hvis du vil forstå, alle mennesker i landet, hvis de vil forstå, så forstår de hva Jesus mener med denne lignelsen, for han bruker jo et veldig enkelt, men svært tydelig bilde. 10 brudepiker, 5 uforstandige, 5 kloke, og alle hadde hver sin oljelampe. De kloke var godt forberedt, hadde tatt med seg ekstra olje, mens de uforstandige, de hadde ikke tatt med seg olje. Derfor var de kloke klar. Da brudgommen kom, de ble med på festen. De uforstandige, de kom for sent til bryllupsfesten, og da de omsider hadde fått summa seg til å hente olje, så var døra lukka, og de ble værende på utsida. Sånn sier Jesus skal være når han kommer igjen. Noen vil bli med på bryllupsfesten i himmelen, og noen vil bli værende utenfor. Og så sier han, den dagen vil det bli åpenbart at det kommer til å være et skille inn i det vi kaller Guds menighet. Jesus snakker ikke om menigheten og verden, selv om de som ikke tror er jo sånn sett en del av verden. Men han snakker om de som er medlemmer i en kristen kirke. Det er til oss advarselen er gitt. Vi må få tak i poenget med denne lignelsen. Mange har forsøkt å finne forklaringer på hva er oljen et bilde på, så legger de veldig ut om det. Og det kan vi jo ikke vite sikkert. Det kan være et bilde på den sanne tro, eller den rette omvendelsen, de gode gjerningene, eller den hellige ånd. Det er egentlig samme hva det skulle være bilde på, for det er ikke det som er poenget her. Hva oljen symboliserer her, er jo den bare et bilde på det som skilte de kloke fra de uforstandige. Jesus vil at vi skal få tak i poenget. Her bruker han bare olje fordi det passer inn til oljelampene. Men poenget er Guds menighet. Han sier, våkn opp, vær klar. For du ser, lignelsen handler jo om å være klar den dagen Jesus kommer igjen, for Jesus har bedt oss om å våke. I mange lignelser, kunne lest en haug med lignelser her i dag, der han sier akkurat det samme med andre bilder. Han har bedt oss om å vente på at han skal komme, uansett når han kommer, om det er tredje eller andre eller fjerde, hvilken som helst nattevakt. Vi skal alltid være klar. Og det er jo det som står i slutten av Hebreerne 9 år, at Jesus, han kommer for å hente alle som venter på han. Alle som venter på Jesus.
Han kommer ikke i dag for på nytt å utøse tilgivelse for synden, for det er nå det gis. Han har dødd på korset. Nå er en nådens tid. I dag er det mulig å vende om. I dag kan hvem som helst komme til Jesus. Den største synderen kan bli tilgitt, men det kommer en dag da døra kommer til å bli lukket. Og hvis ikke du har tatt imot Jesus, så må ikke du gå hjem fra møtet her i dag og tro at alt er greit. Du må ta imot Jesus denne dagen. For du ser, det er det som Jesus minner oss om. Han skal hente de som venter på han, og derfor må vi alle spørre, venter jeg på Jesus? Ønsker jeg at han skal komme igjen? Hvis du venter på han og ønsker det, da har du det på plass. Og Jesus sa, den dagen kommer plutselig, han brukte et bilde, han sa, det er som når lynet går fra den ene himmelranden til den andre, så raskt skal det skje. Når menneskesønnen kommer igjen, og med et lyn, så er det jo sånn, ingen kan si, du, nå kommer det til å lyne om et halvt minutt. Vi kan ikke engang si, nå kommer det til å lyne om to sekunder. Men lynet kommer så raskt at vi bare rekker å si, oi, der lynte det. Så raskt skal det skje. Og derfor er det han sier, vær forberedt. Og for den som er forberedt, så er det ikke noe problem. De kloke brudepikene, de var jo klar. Selv om de så, for du ser, når vi tror på Jesus, så har vi en troens hvile. Om man kommer på dagen eller natta, det spiller ingen rolle. For da er du klar. Og du kan hvile, trenger ikke kave rundt. Men har du ikke tatt imot Jesus, så er du ikke klar. Du ser, brudepikene, som jeg sier, de er et bilde på menigheten. Og alle de 10 jentene, det handler ikke om jenter, dette er jo bare bilder, det er jo både menn og kvinner. Men alle disse var med i menigheten. Alle så like ut, alle hadde de samme lampene. De hadde den samme oljen. Og ytre sett, når du ser på de sånn på bildet her også, så kan du ikke se, ja, hvem av disse er kloke, hvem er uforstandig, det går ikke an å se. For de gjør de samme tingene, de er på det samme stedet. Men så var det altså en forskjell allikevel, for bare 5 hadde tatt med ekstra olje. Bare 5 var klar til å møte brudgommen. Og jeg tror ikke det skal tas bokstavet sånn som noen tenker, at det betyr at halve forsamlingen skal bli frelst, og halve skal ikke bli frelst. Har ikke med det å gjøre det helt tatt. Kan godt være en forsamling der alle blir frelst. Kan godt være en forsamling der nesten ingen blir frelst. For det handler om troen på Jesus. Ikke om prosenter. Og de 5 uforstandige, de ble sjokkerte da de oppdaget at ikke de kom inn. Og det er det som kommer til å skje. Mange mennesker i dag, de tror de er på vei til himmelen, og så er de likevel ikke frelst. Det er en advarsel til oss. Mange tror de er på vei til himmelen, for de ytre rammene er på plass. De er døpt og konfirmert. De mottar nattverden. De ber. De står med hendene i været når vi lovpriser og synger. Likevel så er de ikke frelst. For det er jo ingenting av disse øvelsene, det er jo ingenting av det vi gjør sånn, som gir oss frelsen, det er noe helt annet. Og det er fordi mange er forblindet i dette. Fordi vi som kaller oss prester, pastorer, biskoper og forkynner, vi har mange ganger fusket. Vi har ikke fortalt hele sannheten, fordi vi er kalt til å forkynne Guds ord klart og rent til alle mennesker og be de og kalle de til omvendelse og ta et oppgjør med synden. I stedet så har vi noen ganger bare blitt religiøse pratmakere som duller med folk og gir de det som klør i øret. Fordi mennesker er døpt, så har vi garantert at de kommer til himmelen. Noen som gjør det. Vi har sagt at mennesker er Guds barn fordi de er snille, fordi de er gode samfunnsborgere. Noen tror de er frelst bare fordi de sier at de tror på Jesus. Men det hjelper jo ikke også bare å ha en sånn ytre bekjennelse og gjøre disse ytre tingene som vi gjør når menigheten kommer sammen, hvis hjertet mitt er langt borte fra Jesus og hans ord. Du ser, blant de uforstandige brudepikene, så finnes det også predikanter.
Det finnes folk med bispekåpe der. Det finnes folk med prestekjole. Det finnes folk med pastor. Snipp. De hadde i hvert fall det før. Men glem det. Men det finnes både pastorer og prester og predikanter blant disse. Det var det Jesus sa. Ikke enhver som sier til meg, Herre, Herre, skal komme inn i himmelriket, men den som gjør min himmelske fars vilje. Mange skal si til deg på, meg på den dagen, Herre, Herre, har vi ikke profetert ved ditt navn? Kan du høre ropet? Drevet ut under ånder ved ditt navn og gjort mange mektige gjerninger ved ditt navn. Da skal jeg si dem rett ut. Jeg har aldri kjent dere. Bort fra meg, dere som gjør urett. Jeg kjenner alvor av taket med det hver gang jeg leser de versene. Jeg kan aldri komme og si at jeg drev ut så mange onde ånder, jeg har lagt hendene på så mange som har blitt syke. Jesus, jeg har bedt med mange hundre til frelse. Ikke det kommer an på. Jesus ser etter hjertet. Og resultatet av den falske forkynnelsen, det som presenteres i dag, det er jo at mange tror de er på vei til himmelen uten å være det. Hvordan er det mulig? Jo, fordi det er et bedrag i verden som også har fått feste seg i deler av Guds menighet. Midt iblant oss, inn i landet vårt også, så finnes det nemlig en kopi av det ekte. Hva er det som, hva foregår egentlig? I genuine fake church. Jo, det er tegn og under der. Når vi leser i Guds ord, så vet vi det at Gud har for vane å gjøre sitt nærvær kjent gjennom tegn og under. Og derfor ser vi at Jesus, han virker gjennom helbredelser og tegn og under hele tiden. Og han var også tydelig på at tegn og under, de skulle jo følge oss som tror. Og derfor er det jo ikke rart at djevelen opererer med tegn og under for å lure mennesker opp i Samaria. Så bodde det en mann som het Simon, står det, i Apostlenes gjerninger 8. Han drev med trolldom, og samaritanerne, de var helt overveldet av dette, for han påstod at han var noe stort. Og alle var opptatt av han, og de sa, han er Guds kraft, den som kalles den store. Han virket i djevelens kraft, det var mektig, men så kom Philip. Og så fikk Simon se, det var en kraft som var større. Han fikk se at det han holdt på med, det var feik. Folket fikk se det, alle holdt seg til Philip, og til og med Simon kom til tro og ble døpt. Men han opererte før det, med tegn og under, for du ser et tegn og under i seg selv. Det beviser ikke nødvendigvis at Gud er på ferde, og i mange pinsekarismatiske sammenhenger i dag, rundt i verden, sier pinsekarismatiske sammenhenger, for det er der vi er mest opptatt av tegn og under. Og det skal vi være. Men folk blir lurt, trill rundt mange steder. I dag, i Norge, så er folk sultefora på dette med kraftfulle ting, og mennesker fristes stadig mer til å ha del i det som er feik. De lokkes inn i healing, alternative helbredelsesmetoder. Og jeg har lyst til å gi en advarsel. Hvis ikke Jesu navn er nevnt, og det er kraft til stede, så må du holde deg langt unna. Hvis ikke det er tydelig at dette er Jesus som forløser kraften, så må du skygge banen. Det er ikke nok at noen bare legger hendene på deg, at noen bare har gode vibrasjoner, eller hva de kaller det. Og det er en fristelse i dag for mennesker som kanskje har prøvd alt, de har slitt med smerte og sykdom i mange år, så har de enda ikke blitt helbredet, og det er lett å søke noe alternativt der Jesus ikke er. Og noen gjør det uvitende, og vi kan ikke kritisere alle som gjør det, for de vet ikke bedre. Men også inn i menighetene så er det mennesker som er uvitende om dette. For noen få år tilbake så besøkte jeg en menighet et annet sted her i landet, og jeg møtte en dame i denne menigheten. Hun var leder for barnearbeidet. Hun hadde hatt en kronisk rygglidelse gjennom mange år, forferdelige smerter, og hadde blitt bedt for. Og når ikke hun fikk helbredelse i kirka, så hadde hun forsøkt å finne noe alternativ. Hun gikk til en fotsoneterapeut. Og nå snakker ikke jeg om alle fotsoneterapeuter, men jeg snakker om den fotsoneterapeuten hun gikk til. Hun fikk en amulett, en stein som skulle henge i et kjede rundt halsen hennes,
Og hun skulle, den skulle på en måte da suge de negative kreftene, suge sykdommen ut av kroppen hennes. Resultatet var at hun var undertrykt av den onde, for da hadde hun åpnet opp for hans domene. Og så var vi der, og jeg hadde hatt et seminar om det her på lørdag ettermiddag, om åsten, hva som skjer rundt oss, og hvordan djevelen virker, og hvordan dette sniker seg inn på mange forskjellige steder. Og da jeg hadde talt i møte på kvelden, så kommer denne dama fram til forbønn, og så forteller hun denne historien, hva som hadde skjedd, hvordan hun hadde gått til fotsoneterapeuten, hadde den amuletten, hun hadde den med seg. Og så spurte jeg, tror du på det som jeg forkynte i ettermiddag? Ja, sa hun. Jeg tror på det. Da vet du hva du skal gjøre, sa jeg ja. Så hun tok av amuletten. Og så ba vi i Jesu navn, eller henne, bare hånda helt rolig på hodet hennes, og så bare sa jeg omtrent sånn som dette, i Jesu Kristi navn så bryter vi enhver forbindelse som denne steinen har hatt til ditt liv, og ba rundt det. Bare brøt i Jesu navn, og så gikk jeg videre og ba for mange andre som sto der. Dagen etter så kom hun tilbake. Før formiddagsmøtet, så sier hun, Geir, det skjedde noe merkelig i natt. For da hun hadde lagt seg til å sove, så våkna hun etter kort tid. Og hun hørte seg selv ligge og be Fader vår. Sovna igjen, våkna på nytt etter en halvtime eller noen minutt, og hørte seg selv på nytt ligge og be Fader vår. Og det gjentok seg 6-7 ganger den natten, så våkna hun mens hun sov. Og alle gangene så lå hun og ba Fader vår. Ånden er i funksjon også i vårt indre, til og med når vi sover. Og da morgenen kom, så var all smerte fullstendig borte. Det hadde gått med det i mange år. For Jesus, han setter oss fri. Men det er feik. Midt iblant oss i Norge, har jo dette blitt vanlig. Vi har til og med en prinsesse som er spiritist. For noen år siden i Kilden, det var 100 de fylte Kilden, fordi det kom en eller annen fra England, som liksom skulle hjelpe de som var der og få kontakt med noen av sine avdøde slektinger. Dette skjer midt inne iblant oss. Og vi som kirke, vi må ikke feike dette, vi skal stå opp i dette. Du ser i Genuine Fake Church, der forkynner de også. De snakker om Gud og Jesus, og det kan høres veldig rett ut, for de bruker de rette ordene. I Filippi så var det en ung slavekvinne som fulgte etter Paulus og Silas hver dag, og hun ropte ut, «Disse folkene er tjenere for den høyeste Gud, de forkynner dere veien til frelse.» Var det sant? Ja, helt sant. Det var som at det var en ny frelse som stod og vittnet. Men det var en ånd i henne. Leser vi etterpå, det var en ånd i henne som gjorde at hun ropte ut dette. Og da Paulus snudde seg mot henne, for han ble irritert etter hvert, så drev han ut ånden, og det var en spådomsånd som forlot henne. Men det hun sa, det var helt rett. En god venn av meg, som er pastor, dette opplevde vi mens vi var i Brasil, han besøkte en menighet, og under et av møtene, så var det en dame som kom fram til forbønn, og så viste det seg at denne dama, hun var besatt av noen annen. Og folk var sjokkerte fordi denne dama, hun hadde vært del av menigheten i alle år. Hun var til og med ansvaret for barnearbeidet i menigheten. Og da, denne vennen min, pastor, han befalte den onde ånden å forlate henne, så ropte og skrek den onde ånden, «Ikke driv meg ut, for jeg har bare forkynt ting som stemmer med Guds ord.» Sånn sa han. Djevelen har ingen interesse av å forkynne Guds ord, men han gjør det for å lure mennesker inn i landet som ligner. Denne dama, hun hadde trodd det var frelst. Alle hadde trodd det var frelst, men det var ting, det var skjult synd i livet hennes. Det ble avdekket. For ingen trenger her å sitte og være redd for nå, hvis liksom du bekjenner Jesus, og så plutselig skal det være noen ånd som sier det. Alldeles ikke. Alldeles ikke. Skal du ikke være redd for i det hele tatt? For det er langt ifra det jeg sier. Jeg bare snakker om, her var det en dame som hadde levd i skjul for menigheten. Hun hadde lurt seg selv gjennom mange år. Og det var en ånd som forkynte, som var i henne. Jesus vil sette mennesker fri. I landet som ligner, der er det åpenbaringer. I dag så blir mange mennesker lokket inn i Genuine Fake Church, fordi det er åpenbaring, og noen lar seg imponere når mennesker forteller om alt som har skjedd i livet de sitt før. Det er ikke så imponerende. Fordi det som har skjedd, det har skjedd. Det vet djevelen også. Han er jo et åndelig vesen. Men det er bare Gud
som kjenner til framtiden. Men disse åndene, de manipulerer. Folk, de lar seg lett lure av sånne ting. Og vær på vakt, sier jeg, mot de som kommer med åpenbaringer som ikke stemmer med Guds ord. For det kan virke så rett det kan være, og jeg har brent meg på det. Og derfor sier jeg, 90% av det som ble delt, det stemte og tenkte, dette er jo virkelig bra. Men hvis ikke alt stemmer, så skal vi være på vakt. For i genuine fake church, der kommer de med falske åpenbaringer. I genuine fake church så er det også kjærlighet. De snakker veldig mye om kjærlighet. Og det kan høre så riktig ut. Men det bare ligner i den pågående debatten i media om ulike samlivsformer. Så får vi hele tiden høre, ja, hvordan kan noen hindre kjærligheten? Hvorfor kan ikke to ungdommer som er glad i hverandre bare flytte sammen og leve som de er gift? Hvorfor kan ikke to menn som sier de elsker hverandre bare få leve sammen? Gud har gitt rammer for den type kjærlighet. Gud har gitt rammer som han har gitt oss, og hvordan dette livet skal leves ut. Livets og dødens vei, som det står om Jeremia, den ligger foran oss hele tiden. Dersom du elsker et menneske, dersom du virkelig elsker et menneske, så vil du at det skal gå det menneske vel. Hvis du vet at det menneske som en er på leder ut for det stupet, er det da kjærlighet å smeige han på kinnet og si, bare fortsett, det går nok bra til slutt. Gud elsker alle. Det finnes ikke noe fortapelse. Er det det som er kjærlighet? Eller er kjærlighet åpenbare det som står i Guds ord? Vend om. Snu. Kom til Jesus. Hva er kjærlighet? I genuine fake church så blir folk kristne. Men det er bare et ytre skall. For de vender aldri om. De bare fortsetter å leve det livet de hadde før. For det, de har fått høre at det er jo ikke noe problem, for Gud elsker det uansett. Vi er alle syndere. Vi trenger nåde. Ja, det er helt sant. Det trenger vi i høyeste grad. Alle sammen. Men at folk som blir kristne fortsetter bare å leve i sitt tidligere liv uten å få høre, venn om. Det var det Jesus tok tak i. Da han sto fram, det var sånn han innleder sin tjeneste i Matteus 4, vers 17. Venn om, for Guds rike er kommet nær. Guds rike er kommet nær. Det nærmer seg. Det nærmer seg også da brudgommen skal komme tilbake. Derfor er det på tide å vende om. Det er ikke nok å bare si, jo, men jeg er kristen på min måte, og du er kristen på din måte, og så skal vi være enige om å være uenige. Vi må få tak i hva er det Guds ord lærer oss. I landet som ligner, så er det, i genuine fake church, så er det fred og harmoni. Noen tror de følger Guds vilje fordi de kjenner en sånn fred på innsida. Jeg har fått meldinger fra mennesker som lever i synd, men de forsvarer sin livsstil med at de kjenner freden på innsiden, at de ikke har dårlig samvittighet. En ung jente og skrev til meg en gang, hun hadde aldri hatt sånn fred på innsida som etter hun ble samboer. Det er bedrag. Det er forførelse. Det som virker fredfullt, kan noen ganger være fra djevelen. Det som virker som en stor storm, og som virkelig rister oss, det kan være fra Gud. Ved en anledning så var en dame der som opplevde mens vi ba for henne, at hun så, fikk et syn av en engel som kom til henne. Og hun sa, det var helt fantastisk. En engel som stod, det var bare hun som så den. Og jeg kjente en sånn fantastisk fred. Men jeg kjente min ånd. Her er det noe som er galt. Og så sa jeg til henne, spør den engelen. Kom Jesus Kristus i kjøttet? Og så spurte hun, og så svarte engelen, nei. Det er et av tegnene i Bibelen på om det er antikrists ånd, eller om det er Guds ånd. For Guds ånd bekjenner at Jesus Kristus kom i kjøttet. Han var et ekte menneske, født
av jomfru Maria i Nazaret. Han var et ekte menneske, han var sann Gud også. Men han var også et ekte menneske. Han var ikke bare et åndsvesen. Og så ble det avslørt. Den engelen som skapte fred, når jeg da gikk imot og ba, så kjente hun noe helt andre ting enn fred i seg. Men i landet, så Genuine Fake Church, så er det falsk fred og harmoni. Vi ser det inn i landet vårt i dag også. Folk kan kjenne på fred. De kan kjenne på det ene og det andre. Det er ordet som teller. I landet som ligner, i Genuine Fake Church, så blir det også tilbudt en himmel. Djevelen later som at han vil føre oss inn i noe som er helt fantastisk. En natt så ble jeg vekket. Klokka 2-3 på natt, da telefonen ringte, og de kalte meg, det var en ung gutt i menigheten, han ringte til meg, og han sa, du må komme, pastor, for det skjer noe helt forferdelig med tante og onkelen min. Så kommer jeg inn i hjemmet der de var, og der sitter, der var mora, hun lå forknytt på gulvet, angrepet av en ond ånd, og faren var, gikk rundt og surret der, og datteren på 12-13 år, hun satt og skalv, så hun hakket tennene, du kunne høre tennene, gikk opp og ned, var livredd. Og jeg skal ikke gå inn på det, for det som er poenget her, like før dette skjedde, så hadde hun opplevd at hun hadde fått et syn, der hun så akkurat som hun så en tydelig film, og et fantastisk land, et himmelsk land. Og så var det en engel der som lokket henne til å komme inn i det. Men hun skjønte at noe var galt, så hun gikk ikke inn. Og da hun nekta å gå inn, så brakte det løs. Oppe på taket, så kunne de høre, det var som et helvete var løs. Det var som det sto maskiner og folk, og hoppet oppe på blikktaket der, og lavte bråk. Det var djevelens ånde her. Da de ble avslørt, og så ble hun inntatt av dette, og hun måtte bli fri. Men han viste henne, et fantastisk land, han viste henne en himmel. Det er sånn djevelen opererer. I dag, så er det mange, det skrev masse bøker om dette, mennesker som har vært både i himmelen og rundt forbi, og de selger, så de lukter svidd. Jeg tror virkelig på bortrykkelser. Jeg tror at Gud kan føre mennesker inn i det, og gi mennesker syn av både himmel og andre fantastiske ting. Men still noen spørsmål. Jeg har lest noen av de bøkene, og jeg har fått noen spørsmål. Paulus hadde en sånn opplevelse i hele sitt liv, der han ble rykket inn i det han kaller paradis, inn i den tredje himmel. Men det gikk 14 år før han kunne fortelle det. Det var så fantastisk, og da fikk han ikke engang lov til å si hva han hadde sett. Fikk ikke lov å si det. Og når mennesker i dag, de skriver bøker om alt de har sett og hørt, og de har til og med fått avdekket noen ting, lest om dette, noen som har fått avdekket noen ting som Paulus ikke fikk vite, men som de har fått åpenbart, da skal du i alle fall, du skal stille noen spørsmål, før du bare kjøper det. Djevelen, han lukker også med et land som ligner. I Genuine Fake Church, så er det sånn, det er et sted hvor de har de lettvinte løsningene. Han, Sankerib, han som var konge der, han sa, slutt fred med meg og overgi dere til meg, så skal dere få spise hver av sitt vintre og drikke vann, hver av sin brønn. Det høres bra ut. Men i Genuine Fake Church, så tilbys det nåde uten omkostninger. Det er fred, men uten kamp. Det er velsignelse uten strev. Det er krone. Vi har en krone i vente, men uten kors. Det er seier uten blod. I Genuine Fake Church snakkes det om kjærlighet, men uten å bli hatet, som Jesus sa. Det er helbredelse uten smerte. Det er opphøyelse uten fornedrelse. Det er rikdom uten arbeid, lav terskel, uten tydelighet. Lignelsen om de ti brudepikene, den minner oss om betydningen av å være våkne og forberedt. Vi må være våkne, vi må kjenne Guds ord.
sånn at det falske kan bli avslørt. Og derfor kommer vi fortsatt til i menigheten her og hjelper mennesker til å lese gjennom hele Guds ord. Jeg sa hele Guds ord, for vil du kjenne hele Guds vilje, så må du også lese hele hans ord. Det nytter ikke bare med et vers her og der, bare de favorittversene som jeg har. Det kan være til stor oppmuntring og styrke mange ganger, men skal vi få tak i hele sannheten, være rustet til å ikke bli lurt, så må vi kjenne hele ordet. Og det er rart, når vi leser Guds ord, det er alltid noe nytt. Det er alltid som at dette har jeg aldri lest før. Jeg traff et ektepar her på butikken, som tilhører menigheten her, for et par dager siden. Og så kom de til meg og sa, er det ikke rart, Geir? De er gamle folk. Vi har lest i Guds ord. Men hver gang vi leser det, så er det som at dette har vi aldri lest før. Det er noen ting som vi tror, oi, står det virkelig sånn? Har lagt merke til det? Guds ord, Bibelen, det er noe annet enn en vanlig bok. Det er nytt hver gang. Så vi må ha tak i Guds ord. Og for det andre, så må vi ransake oss selv, sånn som salmisten sa. Ransak meg, Gud, og kjenn mitt hjerte. Prøv meg og kjenn mine tanker. Se om jeg er på den onde vei og led meg på evighetens vei. Av og til må vi be den bønnen. Dere kan komme opp, Trond. Er du klar til å møte Jesus? Hvis livet ditt skulle ta slutt denne dagen eller natta som kommer. Da jeg studerte på misjonshøyskolen på 80-tallet, så hadde vi evangeliseringsgrupper. Da gikk vi rundt og besøkte studenter rundt på studenthjemmene. Og det kan høres voldsomt ut, men vi stilte faktisk disse spørsmålene i samtalen vi hadde, for virkelig å få folk til å tenke. Hvis livet ditt tok slutt i dag, er du klar til å møte Jesus? Er du i flokken med de kloke, eller med de som var dumme? Og jeg kjenner det, Paulus skriver, for at ikke jeg som har forkynt for andre, selv skal komme til kort. Disse spørsmålene treffer oss alle. Ingen av oss vet når Jesus skal dø, men ingen av oss vet når Jesus kommer igjen. Men ingen av oss vet heller når vi skal dø. Etter at vi er døde, så er det for sent å vende om. I dag er nådens tid. I dag er det tid for tilgivelse. Og jeg sier det. Kjenner det tar tak i meg. Det lyder et vekkelsesrop, og vi kommer til å rope det ut. I hele vår nasjon, overalt hvor vi kommer fram. Det er nå. Det er tid for å ta imot Jesus. En dag er det for sent, men i dag er døra åpen. Og så er det sånn. Jesu frelse, den er individuell, det er veldig tydelig i Guds ord. Den enkelte må ha olje på sin lampe, denne lignelsen. Det handler ikke om hvor forferdelige disse fem damene var som ikke ville gi av sin olje til de andre. Det er ikke det det handler om, det er ikke det bildet her. For vi skal virkelig dele, vi skal gi alt vi har, og vi skal dele. Men her snakker Jesus om noe annet. Snakker om frelsen. Ikke engang mine egne barn kan fordele den frelsen han har gitt meg. Jeg kan ikke fordele det de har fått. Eller kona di, eller mannen din. Jesus sa det. Når han kommer, det skal ligge to i samme seng. Den ene blir tatt med, den andre blir tilbake. Så radikalt blir det. Brudepikene. Vi er alle blant dem. Og det er til oss denne teksten har lytt. Og jeg må bare si igjen. Ikke gå hjem herfra i dag. Hvis du vet at det livet du lever i dag er et liv mot Guds vilje. Snakker ikke nå om at vi gjør feil, for vi trenger alle erkjenne at vi trenger Jesu tilgivelse. Men hvis du vet du har valgt din livsstil, som du vet det er mot Guds vilje, hadde Jesus stått her, og du hadde spurt ham, kanskje ikke du har våget å spørre Jesus, for du vet svaret. Vend om fra det. Og hvis du vet du enda ikke har bedt den bønnen, Jesus, kom inn i livet mitt. Da kan du gjøre det. Tilgi meg min synd. Det er den mest fantastiske bønnen å be. Det mest fantastiske et menneske kan oppleve. Skal vi stå opp? De leder oss i en sang. Så er vi i bønn.
Og under denne sangen så går vi også ut av, vi går ut av sendingen i slutten av sangen. Og jeg har lyst til å si til dere som følger oss hjemmefra også, budskapet er til deg også. Du kan knele om du vil, eller bare sitte der du er nå, og så bare bekjenner du din synd for Jesus, og så inviterer han inn i livet ditt. Sørg for at du blir klok fra denne dagen. Sørg for at Jesus får slippe til i ditt liv. Takk for at dere var med oss. Så synger vi sammen her, og så skal vi be etterpå før vi går inn i kaféen. Fantastisk med Jesus. I løpet av ett sekund, tenk på det, i løpet av et tidelsekund,